Tu skilta der sjálvun a vita hver antikrist er. Jeg vil fortelle der. Ta skilta du der sjálvun a vita, du til ikke nive. Jeg vet hver antikrist er. Skriften sier meg det, og gjør meg en rikva tegnum. Jeg har fortalt det før, men nå får jeg at legge denne stoppan her ut, og launcha 2 video til det her, som her er menn tåsa som vet bedre enn jeg, en jesuitaprester, og en som skriver bøker og studerer det her. Da gjør der tekjen atna tekjen, preg atna preg om hver antikrist er, og vet du hva, jeg har sett han, to har sett han, vet du alle sett han. Men til folk som lukker egene, de vil ikke vite det, de orsker ikke høre det, det er jo politisk korrekt å si at det er hvor antikrist er, særlig at du svarer sånn hvor han er. Ja, det er det kanskje passa. Jo, det passer vust. Antikrist har vært her, så Johannes skriver i Johannes brøvene. Antikrist vært ha. Det sette stendur enn som antikrist sett og i ta, men han øyder ikke det samme. Tan antikrist som var tatt til var øyn, og til rujtje fell, men her sitter en annar antikrist, og i hans har sete, og i samme boje. Og jeg nevnt der fyrir han, jeg nevnt der navn i honom, og hver han er, så hei du vita. Men fer nu hikk etter de videoen som legger under det her, og finne det av og minst til, og blei med omkant hver og antikrist er, som sagt, til skilta du der av vita. Så du ikke fettler fyrir noen. Han kom fram at nu, han fikk bena høgg, han ble sardur, og han krekva seg i 2 ølter, men han kom fram at han kom fram at nu, og kyrkjeløyerne færas og slåsker og blinter atler under han, øysten kyrkjeløyere i fyrjon. Men to skilta der sjåvna vita, så løsne at du sart betre enn pastoren sa der, tar starblinter, og prestaner, kjørs vel.